Thank you.
tror kanskje hunden er litt stressa I alt som skjer her nå. Det var litt varmt. Det var. Og kanskje litt mer folk enn de pleier å være vant til. Ja, det da. Du bestandig å kle deg med hjelm når det kommer besøk? Vel, jeg fra Viking. Jeg fra Vikingmuseet Lofoten, og vi tar imot hurtigrutegjester på utflukter nesten hver dag. Og da må jeg være kledd I forhold til oppdraget. Hva venter de som velger å dra til Vikingmuseet? Da? Vel, det god mat, god drikke, mjød blant annet, og dessuten så vet jeg at broren til husfruen, han gifteklar, så han på utsikt etter kone. Så hvis de kjenner sin besøkelsestid, så kanskje noen får med seg en forlovelse I bagasjen hjem. Ja, nå vet jeg ikke om jeg skal være letta eller irritert på at jeg ikke har meldt meg på den utflukten. Da. Men vi får se hva som skjer når de kommer tilbake, de som drar. Ja, det får vi se. Her finner vi en som har litt møkkete skjorte. Det ikke møkkete, det bare maling. Ja, de fleste som skal møte oss på Hurtigruta, de pynter seg jo litt da, men... Ja, jeg har jo pyntet, jeg har på meg det reneste, peneste jeg har. Får jeg se på innsida av hendene dine? Ja, det bare... Jeg står og jobber. Og der har du et av mine praktfulle malerier. Du kunstneren bak maleriet som møter oss når vi går av Hurtigruta. Hva heter det da? Det heter Ankomst og tilbake. Før meg tilbake. Og hva ditt kunstnernavn da? Ulf M. Folk kan bare google på Ulf M. Stamsund og gå på hjemmesiden min og så videre. Du vet å bruke anledningen? Selvfølgelig, selvfølgelig. Ja, dette morsomt, jeg ble nesten rørt altså. Helt fantastisk. Jeg vet ikke hvor mange millioner serier dere har. Thank you.
kan du også være snill og ta hunden din på armen? Skal jeg prøve? Vil du virkelig det? Nei, jeg tør ikke. Nei. Når var det sist mulig? 2-3 år siden. Da han var 3 måneder, kanskje. Da var det på grensen, ja. Dette her også en Grand Danois. Hei! Bor den her? Ja, vi bor i nærheten av Leknes, ja. Hvordan reagerer denne da på at det kommer så mange på besøk? Veldig greit. Han er vant, og han er alltid med på 17. mai-toget eller julegateåpning, så han er litt vant. Og skulle han slite seg, så er det vel ingen i Stamsund som er i tvil om hvor han hører hjemme? Ikke sant? Helt rett, ja. Ja. Jeg sa at vi kan vel ikke filme flere hunder nå, men du skjønner, jeg har så vanskelig for å gå forbi hunder. Hvor gammel den da? 4 måneder. Ja, man blir der snart i hvert fall.
Da kom du på TV likevel. Oi! Hva skjer her? Jeg fikk plutselig et flagg I huet. Ja. Det regner 17. mai det her. Ja, 17. mai, ja, det jo ikke en nasjonaldag, men nasjonal uke. Ja, ikke sant. Det den største reklame for Nord-Norge. Ja, og så at dere valgte rett til Hurtigruta, så navnet Nord-Norge. Det var kjempesaklig. Hvordan synes du denne dagen du? Ja, det synes jeg kjempeflott. Vi har noen sørpå som skal følge med oss om vi på TV eller vi I nærheten. Så det var jo veldig artig. Men en slik dag som vi har her I Stamsund akkurat nå, det ikke helt vanlig? Nei, ikke helt vanlig, men veldig ofte. Mer enn vi tror altså. Vi bor sørpå selv I Holmestrand, for å si det sånn. Og vi vet hvor mye godt vær det kan være her oppe egentlig. Men mange tror ikke det, for de må være her og oppleve det litt. Hva det flotteste du vet I Lofoten da? Det vel naturen I seg selv, overalt hvor enn du kjører I Lofoten. Så har du en veldig fin natur, både med høye fjell som gresset, det grønt helt ned til sjøkanten. Det ser du ikke mange plasser det. Jeg kjører I busselskap og kjører mye turister, og det Hela I taket, som vi sier når vi danser, men de helt begeistret. Du ser jo, det jo grønt oppi der, ja. På fjellet der. Ja, hva sier turistene når de kommer til de flotteste stedene? Ja, det jo helt målløs. Det jo det. For at de jo ikke vant med at det grønt helt oppe på fjellet. Helt oppe på toppen. Men de målløs. Og de jubler, og de... Ja. Også hvis vi heldige sånn at været blir fint. Ja. Vi skal jo fortsette vår ferd I kveld. Vi skal fra Stamsund og videre til Svolvær og Trollfjorden og Raftsundet og alt det vakreste som finnes. Bare følg med. Mye fint å se på.
Damsund hornmusikk er det vi som har spilt for oss nå. Er dere klar over det? Nei. Jo, jeg kan fortelle alt. Brekk fri. Ha det bra. Ha det. Tusen takk.
Stamsund har jo da bedt det norske Veritas, redningsskøyten, om å rett og slett eskortere oss litt ut, så vi får plass til, så vi får unna alle småbåtene. Så dere har sikkert hørt det, så har de brukt sirene, og nå bruker de da vannkanonen foran for, ja, rett og slett bane vei for oss, sånn at vi kan komme oss trygt gjennom og unngå småbåtene som ligger foran oss, og kan skape farlige situasjoner både for oss, og ikke minst mest for seg selv, hvis noe skulle skje med dem. Så da er det kjekt når redningsselskapet, og de har sittet opp i flere havner da, så det er veldig kjekt når de hjelper til på den måten der. Så det er fint å ha noen som kan hjelpe oss litt når det er så mye folk som det er nå.